kjære Helga, takk for en offensiv innledning om hva vi skal gjøre de neste 4 årene. Om vårt politiske prosjekt, den norske modellen. Og den skal vi, som Jens sa i går, forandre, forsterke og fornye. Og det en Bjarne Håkon godt i gang med en samhandlingsreform som skal gi oss mer helse for hver krone og en bedre behandling for dem som trenger det. Det er selve kjernen i den norske modellen, det at det er liten forskjell mellom oss som grupper i det her samfunnet. Og Jens han fortalte om de her store løftene vi har gjort for de store gruppene i velferdsutviklingen. Og fremover for den norske modellen så må vi innrette de store samfunnsinstitusjonene sånn at vi også løfter de små gruppene som blir hengende etter. Og jeg skal være veldig konkret, for jeg ble så inspirert av Marit Breivik i forhold til det å fokusere energien. Den viktigste arenaen for å utjevne forskjellene og skape trygghet og muligheter for den enkelte og øke verdiskapningen i det hele landet, det er skolen, den norske fellesskolen, bejublet av mange fra denne talerstolen i går og i dag. Og den må forsterkes, og den må forsvares, og den må fornyes. Og et SFO-tilbud med innhold, det er den rette veien mot den heldagsskolen som vi ser i horisonten. Her var du tydelig, Helga. Det var bra. For faren med SFO, det er i mange kommuner i dag at det kan bli et lite stimulerende oppbevaringssted som kan være et arnested for konflikter og mobbing dersom rammebetingelsene ikke er gode nok. Og siden Bondevik med Fremskrittspartiets støtte i 2003 fjernet statstilskuddet for SFO, så har det vært krevende for Kommune-Norge å få til et godt tilbud med det innholdet vi ønsker oss. Det har vært løselig forankret politisk. Det er rett og slett sånn at kvaliteten har falt og egenbetalingen har gått i været over kommunelandet. Og da er det sånn at det må mer definert politikk nasjonalt til. Vi må rett og slett mene mer om SFO-tilbudet i påvente av heldagsskolen. Et solid og godt SFO-tilbud det er det beste middelet for en sosial utjevning, og det er det eneste rette i den fasen vi er i nå. Vi ser heldagsskolen i horisonten, og da må vi innrette virkemidlene med pristak, med økt innhold, for bare sånn kan vi forsterke, fornye og forsvare den norske fellesskolen, og det er noe av det vakreste vi har, sa Jens. Takk.